Det er noen som sier at engelske biler fra 60-tallet, det er ikke mye å samle på, men der er ikke du enig. Nei. Dette er en Ford Zephyr, engelsk type, fra 1961, med 2,6 rekkesekser. Utrolig god bil å kjøre på sammenfør. Tregir, ratt. Kufløyta, det gir en god effekt. Hva er det? En ku på veien? Det er ikke så mange igjen ut av disse her, så denne blir nok i min eie, så lenge jeg har mulighet til å bevege meg selv med. Jeg tar frem den her, så du får ta på bilder av akselen. Skal man leve seg tilbake i gamle tider, så skal man ha litt påfylt utstyr også. For det er det som er artig. Når vi kommer på tur, det er jo har primus med, egg og bacon, det er fast takk hver morgen når vi er på tur. Han er ikke så veldig tung, han er 1673 med fører. Veldig god plass.